Heggemoen er 14 år. Jeg har med meg borte sin, Ove Anders Kvarne, som er 14 år. Så har jeg med Emil Romsø Oppdal på 12 år, og Petter Fjeringen på 15 år. Vi... Takk, takk! Vi kommer fra Avløla, og så har vi tatt oss på en sang som heter Desperado. Lay.